langt igjen. Akkurat ferdig med skaret. Da er det kosestoppen med live opppakning. Nå har jeg med alt sammen, minus førstehjelpsskrin og ekstra sokker. Jeg tror det er det jeg mangler. Nei, jeg mangler frokostblandinger. Halvannen kilo der altså. Noe mer? Her er stangen din, Magne. Det er en Scott Flex 10 fot 5'er med en Waterberg Lampson Liquid SA SPT snøre 50 meter backing og en polylide foran. Ja, om en drøy uke, 3. august, så har jeg fått døgn i Altaelva, sammen med niesa mi, Silje. Da skal vi opp til Øvre Stengelsen og prøve lykken. Og jeg gleder meg nå sinnssykt. Jeg har vært og prøvd fiskestang på Holmendammen her i går. En 15 fots Radian, og den funker fantastisk bra. Jeg gleder meg som en hund. Dette blir bra. Sånn. Ha det, ha det, ha det, Jette. G2 med speedster. 1 kilo klær, 1,6 kilo tarp, liggeunderlag 1 kilo, mat 2,2 kilo, stol 0,8 kilo, 0,6 kilo underlag, test sovepose 1,7 kilo, en rosa sovepose, Helene sin, jeg bør bruke den, jeg gidder ikke pakke med min dunpose hver gang, telt 2,1 kilo, fjellduke 0,7 kilo, dopapir, toalettsake 0,3, kokesett 0,6, spisesaker, kniv etc. 0,6, gass 0,4, elektronikk 0,6 kilo, og sekk 2,6 kilo. Har vi, det eneste som mangler nå er frokosten og fiskeutstyr. Her ute så har vi telt, sittunderlag, liggeunderlag, tarp. Der har vi elektronikk, kokesett, gass. Her har vi en øvelsessovepose. Vi har en stol. Vi har mat, toalettsaker, fjellduken, spisesaker, drikkesaker, klær, overtrekksjakke, genser og sekken. Er det noe jeg har glemt da? Ja, bortes der. Der øverst der så er det dronen, Mavic'en, med batteri og fjernkontroll. Fucking ass. Det som er lurt her er at jeg bruker å flatpakke teltet. Ikke rulle det, men flatpakke det i en vanntett pakkepose. Legg det i bånd der soveposen skal være. Soveposen oppå. Og da helst med et vanntett trekk. Det blir litt tightere, men det er lurt å få den meste parten av vekta nederst. Nå må jeg ikke rive ned alt her da. Da legger vi tarpen på ene siden. Vi begynner laget. Klær. Genser kan vi ha helt på toppen. Den er kjekk å ha. Drone. Batteri. Sånn. Så genser oppe der.
så er det sidelommen foran her. Plass, spisesaker. Kom. Den er kjekka. Den luken. Papir. Lettsaker. Strammer vi til noe som strammes på. Så putter vi spisesaker, drikketing i lokket. Elektronikk, GPS, kompass, etc. En kontroll til Maviken der. Og eventuelt andre ting du måtte ha. Det var veldig mye plass plutselig. Overtrekksjakke. Gå på utsida av sekken. Tilfellet regner, så jeg fikk ut på å finne frem. Sånn. Drikkeflaske på utsida av sidelommet. Her har vi underlaget. Det er bare strepper på utsida av sekken. Kjekt å ha hvis man skal sette seg ned. Sånn. Stolen. Samme. Disse ordningene på sekken. Da er sekken klar til tur. 22-23 kilo. Dette blir bra, altså. Jeg gleder meg.